biggest Apple time. So I can fuck the world for 72 hours. Goddamn, I'm feeling amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this line is never on vacation. Start up that Maserati and zoom, zoom, I'm racing. Popping pills in the lobby, and I pray they don't find her naked. And I pray. Looked up across the smoke-filled room. Felt the tension build. This night has only just begun. So here we go. You gotta just feel the energy. You gotta just know who the enemy is. We are hungry for adrenaline. We're about to go insane. You'll see. Bring out the drums. We'll have the danger. Sino, men nå, Emil. Ja, gjør du først, så sier jeg. Hvorfor skal jeg si det først? Nei, si det du, da. Skal jeg si hele trinnet, da? Ja, skal jeg si hele trinnet? Ja, men du er jo ikke venn med hele trinnet. Nei, det er ikke du heller. Er ikke jeg det? Nei. Du, skal jeg jo gå og spør alle i morgen på trinnet om jeg er venn med dem, da? Jeg er til og med Vilde med Vilde B, liksom. Oi. Jeg har jo unntatt Elin og Victoria, da. Ja, nå er det din tur, da. Det feil. Oh my god. Skal jeg skrive? Faen, da må jeg liste på hele tiden, da. Så skal jeg huke alle ditt med øynene. Er det det du mener? Huke? Ja, men jeg mener på skolen, og i din. Hæ? Jeg har flere venner i livet enn deg, da, din he-he-he-he. Ja, shut the fuck up, da, ha-ha-ha, ingen bryr deg. Ja, hvor mange har du på skolen? Nei, vet du, da faen skal jeg begynne å telle, da. Ja? Det blir for mye
kjiper ut. Nei, dette skjedde ikke, ok. Jeg glemte å ta ut nøklerne. Holy shit, that was actually a close call. Anker, en eller to? To. A, to er ninja, en er summit, A, en. Og du kan jo stoppe chatten der, hvis du har. Jævla lukk, ikke da. Fuck no. Er det så bra? Jeg så en person for litt, ok, der er han. Kom igjen. Åh, har du laget noe? Nei. Åh. Varmer deg bare. Stekke begynte å lure. Det er ikke min på da. Varmer deg godt, vær så god. Hvor tid du lagde dette da? Nei, hva er det jeg fryser det? Åh, kule greier. Kule greier. Ok, faen. Hva er det min hand? Mamma, han har prøvd å drepe meg, hva skal jeg gjøre? Hæ? Han har prøvd å drepe meg, hva skal jeg gjøre? Ok. Du må ta han! Åh, ok. Takk for tipset. Åh, den dør. Du bare... Oi, kule greier! Ja, jeg drepte panda! Good game, bro. I really wanted to kill you the first time I saw you. And how I've fulfilled my purpose. Filmer. Fortell nå, han har 500 år skudd inn i bilen! Anker? Ja? Trenger flere som har skudd. Nei, jeg trenger bare å slutte å legge. Ja. Jeg strømmer et datamaskinspill med 3 viewers. Gratulerer. Jeg er bare litt opptatt nå fordi at jeg er trial. Fy faen!